første spørsmålet mitt, det viktigste spørsmålet. Kommer hun glamour-dama som var med I de boligannonsene I starten til å bli med videre til ny firma? Nei, det blir ikke med. Jeg tenkte bare, faen, nå har du grunnet å runde eiendomsgame. Jeg tenkte bare sånn der, nå det droner og slow-mo ja, ja. Og zooming mens du drar kamera bakover. Jeg vet ikke hva den teknikken heter det. Jeg vet for faen ikke det var en glamourkjæring, så det var ikke rundt. Nei, det var, nå jeg ufin. Glamourdame, mente jeg, som måtte gikk rundt og koste seg I sånn, litt sånn ut av fokus. Ja. Gikk rundt bare sånn akkurat som om jeg gikk fra soverommet inn på badet. Ah, ja, det sånn det ville være å bo her. Ja, ja, ja. Så, ok, du bare går dame rundt her. Fikk sjukt Nydelig. Mye pes for den der, faktisk. Gjorde du det? Ja, ja. I kjeden? Ja, nei, ikke I kjeden, men fra eksterne. De der kvinnegruppa var på meg, og der var det mye greier. Altså. Her, kvinnegruppa Ottar? Ja, ja, ja. De Ottar? Sendte meg mail, lurte på om jeg solgte damer eller boliger. Er det sant? Ja. Var det her en større sak? Nei, det var ikke det. Det var ikke det. Det var ikke noe større sak. Men vi ville jo da begynne å utforske disse tingene, for å liksom dra det fort tilbake igjen. Da, så var dette her som hadde da med den enkle strategien vår å gjøre. Mm. Så gjorde vi, ok, faen, vi gjør alt in-house. Ja. Så ansatte egen videofotograf, egne fotografer som bare tar for oss, egne stylister, kjøpte en møbler for 20 boliger, egne transportfolk, folk som skriver tekst, jobber egen mont, dritflinke. Og da plutselig så ble det noe annet. Fordi da hadde du liksom, ok, dette her, det jo ikke likt som Aktiv og Krogsven og Sema Jonsen. Og når vi begynte på 20 år, så hadde vi 9% markedsandel. Nå har vi 60, ikke sant? Så, I postnummerområdet? Postnummer 0252, som ellers 20 år. Men. 0, hva det for noe? 0252. 0252? Ja, 0250 Aker Brygge. 0250 Aker Brygge? Mm. Ok, så ja. Det kniving? Er det fortsatt sånn 20-rom, men noen par har kvassere der, eller? Nei, mange har kvassere. Mange har kvassere, ja.